Hallo folkens, i dag så skal vi unboxe noe plastikk jeg har fått fra 24MX. Det et neon kit til EXE. Så jeg har skrudd av plasten, ikke alt, for jeg skjønte ikke helt hvordan jeg skulle få av alt. Men det finner jeg fort ut. Jeg skal bare ta og lukke opp den boksen jeg fikk av dem først. Da går det an å se på den og se hvordan det ser ut da. Jeg skulle egentlig få to pakker. Jeg så at den andre kom til en butikk langt herifra. Så jeg må på kjøretur og hente den etterpå og lage en egen unboxing-video på det. Det noen andre deler, jeg skal vise det også. Men vi tar plastikken først. Her jeg også mer enn jeg trodde. Det sånn kjørerustning du har på når jeg kjører, så jeg slipper å ha med kjørejakken når det dritvarmt og sånn. Nice! Og så har vi 24MX lastestropper. Da lurer jeg fælt på hva som i den pakka som ikke kom hit. Tie down straps. Jeg legger en link til alt det nedenfor. Hva har vi her da? Ja, nice, nice. Deksel til kløtsjen. Dritfett. Og oljefilter. Oljefilter-lokk. Da tror jeg vet hva som borte på den butikken. Mest sannsynlig så det bare de matta, for jeg skal få en matte også. Her har vi også 20 footpegs. Jeg skal vise alt det her i nærmere detaljer når jeg fester og sånn. Så det blir dritfett, men det vi har her da, det plastikk. Som dere ser her, plastikk, hvit og neon-oransje. Oh my lord, it's gonna be good. Se på det her da. For noen kåper. Hæ? Så jeg skal ta og filme at jeg setter på det greiene her. Og sjekke ut alle produktene ligger nedenfor. Så det var egentlig det jeg skal filme nå. Nå skal jeg teste hele greiene og ta det i fast speed. Yes! I put the team on my back. I do it all for the family. Everyone think they can rap. Nobody ever gon' challenge me. Started my week on a Sunday. They think they can make it a one day. I just been ready to take off. Waiting my turn on the runway. Never be turning around. Never be turning around. Ayy. Never be slowing it down. Never be slowing it down. Ayy. I keep my foot on the gas. I keep my foot on the gas. Ayy. I know I'm never gon' crash. I know I'm never gon' crash. Ayy. Never be turning around. Never be turning around. Ayy. Never be slowing it down. Never be slowing it down. Crash, I know I'm never gonna crash, ayy. Everyone making excuses, I've been busy making music. They just wanna see me fall off, know that I'm never gonna lose it. Got addicted to the chase now, people saying that I changed now. Know that I'm never gonna stand still, I'm treating the game like a race now. They really been carefully watching me, they treating me like I was calories. But really they can't get enough of me, they treating me like I'm a salary. They really